I dag så er vi på Yglemyr skole. Det er kjempepent vær, men er det like pent på området til skolen? Det skal vi sjekke ut. Rydder dere ofte her på Yglemyr skole? Ja. Hvor ofte da? Jeg tror hver uke. Og hvordan er alle ute og rydder denne når dere er ute og rydder? Nei, det er litt sånn fordelt. Av og til så gjør ett trinn det, og en annen gang så gjør et annet trinn det. Hva slags utstyr er det dere har når dere er rundt og plukker søppel? Mest hansker og ja. Søppelsekk og sånt, ja. Plukker dere mye søppel andre dager enn akkurat når skolen har sin aksjon? Ja, noen ganger. På fritiden. Ja, noen ganger. Men hvordan kan dere sørge for at ikke det blir så mye søppel her på Yglemyr? Hvis vi går en tur for eksempel, så kan vi ta flasker som vi tar med og hive den i båset. Vi kan heller kaste det i søppel og sånt, ikke i naturen. I dag så vet jeg at veldig mange av skolens elever har vært ute og rydda, men fant de mye? I dag, nei, egentlig ikke så mye. Mindre enn forventet. Har det vært mer søppel på området her før? Ja, det pleide å så flere plastposer før, men nå er det litt mindre. Så man kan jo si at de på Austrått kanskje har blitt litt flinkere med å rydde da? Ja. Var de like flinke alle sammen, eller? Ja, veldig. Sannsynligvis er det veldig flinke elever her på skolen som er kjempedyktige til å rydde. Så tusen takk for intervjuet! Ja, veldig.